En og en så er det jo egentlig ganske myke, vennlige, forsiktige skulpturer. Som en kontrast til den litt sånn oppfordrende og nesten strenge titlen og ikke minst oppstillingen i rommet. Jeg heter Marte Lise Strammerud, og jeg er billedkunstner. Det å brenne keramikk, det involverer et visst sjansespill, som betyr at jeg mister kontrollen, og det oppstår ting, både i formen til skulpturen, men også gjerne i overflata. Og i dette tilfellet så har jeg jo formet myk leire, plastisk, tung, massive skulpturer, som jeg da har ved hjelp av assistenter, skal sies, og mye fysiske anstrengelser fått de til å reise seg. For det å brenne flate flak av keramikk kan være en veldig stor utfordring, og noen vil kanskje si at ikke det går an. Det å stille ut på museum, som har en egen samling, det er jo en unik mulighet. Den har jeg liksom fått kikket i og gravd i og sett i magasinene, og da har jeg valgt meg ut to malerier fra to fantastiske kvinnelige malere. Sara Hornemann og Harriet Backer. Og jeg har på en måte delvis latt meg inspirere, særlig av Sara Hornemann, når jeg har glasert arbeidene mine da. Og så blir skulpturene på en måte også litt sånn levende med den titlen. De reiser seg, men så tenker jeg også at det kan handle om styrke generelt. Om kvinnekamp, om solidaritet og om å stå sammen.